soleklar hjemmefavoritt i Spania, Antonio Carbonell med gruppen Ketema og Som jeg vil ha det. Det også nabolandets Portugal, 19 år gamle Lucia Muniz. Og nå blir det karnevalstemning i Oslo Spektrum. Olá, eu sou Lucia. Hun 19 år, og hun studerer musikk. Og på timeplanen så står det nå om dagen mest slagverkundervisning. Hun hjemmefavoritt, og denne uken har hun satt Oslo på hodet med sitt festlige trommeorkester og sine ukuleler. Portugal, de har aldri vunnet de 31 gangene de har deltatt, men de overrasket med en 8. plass i 94. Og mange med meg tror at Lucia Muniz og Farveløst hjerte kommer høyt i år. Portugal også en fiskerinasjon, og vi hilser til dem med bilder fra vår fiskeindustri, der 75% av produksjonen eksporteres. Desejo felicidades à equipa portuguesa, mas desejo sobretudo que ganhe o melhor e que a música seja cada vez mais fator de paz e de aproximação entre os povos. Dirigent er sangens komponist Pedro Osorio. Portugals melodi blitt bare en større og større publikumsfavoritt i løpet av denne uken her. Lucia Muniz med Farveløst hjerte, og jeg tipper Portugals beste plassering på noen år. Vi skal til Kypros, og årets latinske charmør. Konstantinos heter han. Han 19 år og avtjener nå verneplikten. Han en av Kypros mest populære